Alle sa jeg drakk for mye. Min alkohol, mitt ansvar. Av Frode Hagen. I denne boken skriver forfatteren om sitt liv som alkoholiker og om veien ut av misbruket. Han forteller om hvordan hverdagen artet seg for seg og sine omgivelser, og formidler hvilke livsløgner en benytter for å unngå å se sannheten selv. For alle som arbeider med rusomsorg, samt pårørende, arbeidskolleger og venner av en som sliter med rusproblemer. For å lese mer om boken, klikk linken under.